Hvis de er sinna på noen, de hater noen, og de vil hevne seg, de får lyst til å drepe. De ble frista. De skjøt og drepte. De sitter i fengsel for det. Noen får lyst på en kvinne. Slår henne ned og voldtar henne. De fikk lyst på det.